Ole Gunnar Solskjær ble rett før jul annonsert som midlertidig manager for Manchester United. Noe som falt i stor begeistring blant de fleste nordmenn, spesielt United-supporter Sander. Nei, altså, jeg er jo overlykkelig og positivt overrasket, det skal sies. Og at han har fått spillere som Pogba og Rashford og Lukaku også, som ikke har fått det til helt under Mourinho, som kanskje har vært litt, mistet litt det de hadde da, før Mourinho kom, og når han har tatt over, så har de da blomstret litt og fått tilbake den spillergleden man ser at spillerne koser seg på banen, og det er kjekt å se. Men Sander legger ikke skjul på at jobben kan bli en utfordring. Nei, altså han har jo en vanskelig oppgave foran seg da, men etter de 5 første kampene så har han jo levert over mine forventninger, og hvis han fortsetter sånn, gjerne går på noen tap, det skal ikke klage på det, men hvis han fortsetter sånn som han gjør nå, så tror jeg at det kan bli bra.